Jeg heter Truls, og jeg går lyd og musikk. De forventningene jeg hadde før jeg begynte på skolen her, det var å kunne få drive med det jeg egentlig har lyst til. Når jeg bodde hjemme, så jobbet jeg en del, så jeg hadde ikke så mye tid til å drive med musikk. Så når jeg kom hit, så har jeg fått mye mer tid til å gjøre det jeg har lyst til. Jeg valgte Voss fordi de hadde muligheten for musikklinja, da. Og jeg er veldig glad i å stå på snowboard. Vi har en del friluft sånn, på siden, da. Så skal vi på skoleturen gjennom Europa. Og så har vi veldig variert undervisning. Ja, det er så mye diverse, det er alltid noe å gjøre her. Det er veldig godt mangfold på tvers av linjene, da. Du kjenner alle. Lære deg å være rundt mange forskjellige folk.